Mitt navn er Mona Liland Aabel. I denne presentasjonen skal jeg gå gjennom PowerPoint og noen nyttige verktøy som kan brukes for å lage digitale historier. Jeg skal vise hvordan man setter inn bilder og redigerer tekst, hvordan man endrer bakgrunn, lager animasjoner, overganger og hvordan man gjør opptak i PowerPoint-presentasjonen. Når jeg skal sette inn bilder i PowerPoint-presentasjonen, så har jeg to måter å gjøre det på. Det ene er å gå på denne menyen som heter «Sett inn» på norsk, og der kan jeg velge mellom å sette inn et bilde jeg har på maskinen, eller å søke på nett etter et bilde. Jeg har også mulighet for å gå på hjemmenyen og endre oppsettet på selve lysbildet, og hvis jeg velger at det har to innholdsdeler, så ser vi at her får jeg noen valg, noen ikoner, og da kan jeg trykke her for å sette inn bildet. Nå vil jeg sette inn et bilde som jeg har på maskinen. Ofte når vi presenterer eller forteller, så ønsker vi at teksten skal komme inn punkt for punkt. Så når jeg skal gjøre det, så må jeg gå opp i menyen her og velge animasjoner. Så kan jeg markere første punkt og velge en av animasjonstyperne her. Så ser vi at når jeg gjør dette sånn punkt for punkt, så kommer det opp noen tall ved sidene, og det er rekkefølgen som disse da kommer til syne. Jeg har også mulighet for å gjøre dette med bildet, hvis jeg ønsker at bildet skal være det siste som kommer til syne. Når jeg blar på menyen her, så ser jeg at jeg har flere måter dette kan komme til syne på, men det er lurt å være litt edruelig når man skal velge animasjoner. Oppe til venstre kan jeg velge å få en forhåndsvisning. Den går ganske fort, men det kan være fint å se likevel hvordan det ser ut. Ok, her kom de fram punkt for punkt, og så bildet til slutt. Oppe til høyre så har jeg litt valg som viser blant annet denne med trigger. Det er hva er det som gjør at det neste ting skal skje i denne rekkefølgen her. Og da er det vanlig at man bruker klikk. Da er det enten klikk på mus eller på piltast. Men man kan også sette inn at det skal skje automatisk etter så og så lang tid. Nå skal jeg endre bakgrunnen på dette lysbildet. Jeg ønsker ikke å ha en hvit bakgrunn sånn som det er nå. Jeg ønsker heller ikke å sette inn noen sånne former eller overskrifter eller sånt. Jeg ønsker rett og slett et heldekkende bilde. Da høyreklikker jeg på bakgrunnen, og nederst i menyen så finner jeg formater bakgrunn. Her kan jeg gå og velge bilde og søke etter en fil. Og da ser vi at jeg får dette bildet som bakgrunn. I tillegg her så ønsker jeg å sette inn en tekst. Så da markerer jeg foran her. Så kan det være lurt da å velge tekst som synes litt. Så jeg går opp i skriftstørrelse, tykkelse, og så velger jeg hvit skrift for at den skal synes bedre mot bakgrunnen. Vi ser om vi tar enda litt mer. Der. Og da får vi mulighet til å flytte den og plassere den. Så det er lurt å sette den et sted hvor den får god kontrast. Da har jeg fått den bakgrunnen jeg ønsker, men nå ønsker jeg også å sette inn at jeg får museets logo oppe til høyre på dette lysbildet. Men det skal ikke vises når lysbildet kommer fram først. Så da går jeg på animasjoner. Eller først så setter jeg inn det bildet jeg ønsker, og da har jeg zoomet ut ganske kraftig for å få et sånn stort arbeidsrom rundt selve lysbildet. Så jeg går først inn her nå og henter fram det bildet jeg ønsker å bruke. Her var museets logo, og så plasserer jeg det ute på siden. Det neste jeg gjør er å gå på animasjoner. Og så trykker jeg på den lille pilen ved siden av her, sånn at jeg får opp oversikten over alle typer animasjoner. Nederst her så har jeg ulike bevegelsesbaner som jeg kan velge, og jeg kan også tegne egendefinerte baner. Her ønsker jeg å tegne en fra denne figuren, og så bevege den inn på dette bildet. Sånn, da ser jeg hvordan den blir. Og da har jeg mulighet for å flytte, sånn som nå vil jeg flytte disse litt opp sånn. Der ser det bra ut.
Nok en gang så går jeg opp til venstre og trykker forhåndsvisning for å se hvordan resultatet på dette blir. Ok, så da så jeg at den glei inn i et greit tempo og plasserte seg der jeg ønsket å sette den. I tillegg til dette så har jeg mulighet til å gå inn og velge å få opp denne animasjonsmenyen. Hvis jeg har lagt inn flere animasjoner, så har jeg mulighet til å klikke på disse og redigere dem. Jeg kan velge en liten meny her for å få avanserte innstillinger. Jeg kan også flytte på rekkefølgen som det som skjer. Sånn, så hvis jeg har lagd en del animasjoner, så er jeg usikker på rekkefølgen, så kan det byttes på i etterkant. Når man da skal spille inn presentasjonen, så har vi ulike alternativer for dette. Når vi skal ta opptak av presentasjonen, så går vi på den menyen som heter Slideshow eller Spill inn. Det er litt ulikt hva den heter. Og her ser vi ulike sånne presentasjonsalternativer. Og da ser vi at ett av alternativene er å gjøre et opptak. Og da kan du enten velge å lage et opptak hvor du starter fra start og spiller inn hele presentasjonen, eller så kan du spille inn ett og ett lysbilde. Og når dette er ferdig, så må du lagre det du har spilt inn som en MP4-fil. Det er også mulig å gå på menyen og velge eksporter, og her velger jeg å lagre det som en video. Og da ser vi at det er ulike innstillinger du kan velge her, så pass på at du har en kvalitet som er god nok til at lyd og bilde fungerer fint. Da håper jeg dette var til nytte. Ha det bra!